God morgen og velkommen til dette digitale frokostmøtet i regi av Tankesmien Agenda. Jeg heter Sigrun Aasland og nestleder i Agenda. Og vi skal snakke om kriseberedskap og krisen vi står i og hva vi kan lære av den før neste krise kommer. Vi er jo fortsatt i krisemodus, men ganske langsomt på vei til en slags normalitet. I 2020 skjedde ting litt langsomt, og så plutselig veldig fort til landet stengte 12. mars og satte oss i den mest alvorlige politiske og økonomiske situasjonen landet vårt har vært i på mange tiår. For noen går det ganske fint, for mange er det katastrofe. Noen jobber hjemme, andre går konkurs, noen har hjemmeskole og bedre tid, andre får utsatt kritiske behandlinger eller opplever at utrygge hjem blir enda farligere. Regjeringen bruker nå veldig mye penger på å dempe effektene av krisen. Ikke minst for at økonomien ikke skal miste helt troen på seg selv. Og på toppen av helsekrise så har vi oljekrise, og vi hadde allerede store utfordringer i arbeidslivet og spådde blant annet varehandelens sakte død. Nå skal vi etter hvert ut på andre siden, og typisk for kriser så er jo at de kommer brått på, og de var aldri det vi hadde sett for oss. Og det er blant myndighetenes mest grunnleggende oppgaver å tenke på vår trygghet, slik at vi andre slipper å gå rundt og gjøre det hele tiden. Og så vet vi jo at å planlegge for det uforutsette er vanskelig, og prioritere ressurser til det som kanskje kan skje er minst like vanskelig. Men vi vet også at pandemier er noe som inntreffer med jevne mellomrom, og var av vårt eget direktorat for samfunnssikkerhet og beredskap vurdert som både sannsynlig og alvorlig godt i forkant av 12. mars. Det er enda litt for tidlig å helt ut evaluere hvordan vi håndterte krisene og hvor godt forberedt vi var, og helt klare for en krise er man vel egentlig aldri, men vi vet at vi manglet viktig smittevernsutstyr i store deler av landet, vi vet at vi ikke hadde fylt opp lagrene, og vi spør hva kommer vi til å mangle neste gang. Vi har faktisk to glitrende panel her med oss i dag, og dere skal få høre fra alle sammen, men først så har jeg lyst til å introdusere dagens første panel, og det består av Mette Nord, som er leder i Fagforbundet, Irene Halvorsen, som er redaktør i Nasjonen, Hanne Skartveit, som er politisk redaktør i VG, og Aksel Fjeldavli, som er min kollega i Tankesmien Agenda. Og jeg tenkte jeg skulle begynne med deg, Hanne. Hvor godt forberedt var vi på denne krisen? Var det en varslet krise, eller var det en total overraskelse? Det var en varslet krise, som du var inne på, og vi var ikke godt forberedt. Det helt basale manglet, altså grunnleggende medisinsk utstyr, hansker, masker, den type ting. Og det er interessant, jeg undersøkte, nasjonale helseøvelser har man jo hvert år. De siste årene har ikke en eneste av de øvelsene handlet om pandemi eller smittsomme sykdommer. Det synes jeg forteller mye. Mm. Ja, for jeg var jo inne på det at analysene fra DSB altså lenge har pekt på risiko for pandemi, og de beskriver pandemi som et scenario som ligner veldig på det vi har opplevd nå, men anslår samfunnsøkonomiske tapet til 5 milliarder i direkte kostnader og 14 milliarder i tapt arbeidsinnsats, tror jeg. Så hvordan kunne vi på en måte treffe så godt på å forutsi hva som skulle skje, og treffe så dårlig på omfanget av konsekvensene? Det handler mye om tiltakene også, fordi at hvis du, jeg studerte blant annet dette for 15 år siden på universitetet i USA, hvor pandemien var heist opp som en ting, og alt jeg leste en gang var at man håper det ikke stenger skoler, eller stenger det samfunnet, stenger grenser, at det vil være panikkartede tiltak. Og så kan man diskutere om det var riktig tiltak, men den type tiltak tror jeg ikke har vært med i beregningene av de økonomiske kostnadene. Og i ettertid vil vi også få en stor diskusjon om for eksempel var riktig å stenge skoler og barnehager. Det har vi jo sett at de faglige rådene ikke tilsa det. Så jeg tror det handler om at tiltakene var så mye strammere enn det de som har sett for seg, helsekrisen har sett for seg. Mm. Mette Nord, du organiserer 300 000 ansatte i førstelinjen i offentlig sektor. Helse, renhold, store deler av norske kommuner. Hva har vært de største utfordringene for dem de siste månedene? Altså, de største utfordringene har vært for helsepersonellet, og nettopp det som dere har vært inne på, dette med smittevernutstyr. Og da er det både tilstrekkelig smittevernutstyr, men også opplæring i bruken av det, sånn at den bruker det riktig, ikke overforbruker eller underforbruker, men at det er tilgjengelig, og den utryggheten det skapte, fordi det kom veldig tidlig fram, veldig tidlig,
det at det en av de kritiske faktorene vi faktisk ikke har. Og når hele verden trenger akkurat de samme tingene, da hjelper det ikke å ha mye penger for å kunne kjøpe, fordi alle i desperat behov. Så det var jo til og med folk som stoppet og kapret utstyr på vei over grensene, fordi dette måtte de ha selv. Og det viser jo at så det var den ene biten av det. Det andre var jo at alle nesten sagt ansatte i offentlig sektor måtte plutselig jobbe med noe annet. Men det var jo kanskje noe av det som jeg synes var også veldig fint å se. Det omstillingsevnen som blant ansatte i offentlig sektor. Det at man faktisk snur seg på hælen. Helsevesenet gjorde det. Skoler, barnehager, SFO. Sånn at man faktisk klarte å tilrettelegge for at når det nesten sagt de panikkhandlingene med å stenge skoler, barnehager faktisk skjer, så får man allikevel til en form for undervisning og en kontakt med hjemmet gjennom digitale flater. Men det jo da noen sårbare utfordringer her, fordi det var jo noen av de mest sårbare barna som kanskje ikke fikk den hjelpen de skulle, og som du var inne på, var kanskje innestengt i ganske farlige situasjoner. Men jeg vil vel trekke fram, det var smittevernutstyret og nødvendige medisiner som også måtte begynne å rasjoneres på. Og da skjer det umiddelbart panikk, så folk skal hamstre. Og det blir en fordi mangel, og jeg trenger, da går det. Så jeg tenker at det noe av det at vi har vært for opptatt av å slanke ned just-in-time-prinsippet, og at man ikke har den bufferen for å kunne ta en krise når den treffer, selv om det vanskelig å innse hvor den, men de helt essensielle tingene folk trenger, de må vi ha en buffer for. Og vi må også kunne raskt komme opp og øke produksjon, eller ha produksjon for oss selv. Irene, din avis kanskje spredt på flest steder i hele landet. Og så har jo de samme reglene, Hanne var inne på at vi stengte skoler og barnehager, litt sånn på tvers av det som egentlig også var de faglige rådene. Også i kommuner der det ikke var noe smitte, kunne vi og burde vi ha differensiert mer, tenker du, mellom kommuner? Ja, jeg mener det helt åpenbart, men hvis vi går litt tilbake, så tenker jeg at det veldig lett å være etterpåklok, og akkurat da regjeringen stengte ned, så det tror jeg mulig å forstå liksom beveggrunnene for det, fordi det var en veldig uoversiktlig situasjon, der riktig nok ekspertrådene spriket mindre enn man kanskje skal få inntrykk av, men det var uoversiktlig, og man hadde et behov for å ha en opplevelse av kontroll, og dessuten så var det også begynnende alarmer ute i kommunene om at foreldre begynte å holde ungene borte fra skole og barnehage selv. Og det jo et uttrykk for en frykt i befolkningen som myndigheten, som regjeringen måtte ta på alvor. Så det har jeg forståelse for. Det som jeg vel reagerer på at det varte så lenge. En ting at du gjør en veldig sånn akutt tiltak raskt for å få kontroll på situasjonen, men så må du faktisk få i gang analyseapparatet raskt. Hva liksom de mest sannsynlige konsekvensene, og hva dette landets komparative fortrinn, for å si det sånn. Og i Norge så det sånn at til tross for regjeringens iherdige sentraliseringsinnsats, vil jeg si, så bor nordmenn flest fortsatt spredt. I en pandemi så det et komparativt fortrinn som man kan utnytte. For atskillige uker siden så var det 92 kommuner hvor det ikke en eneste påvist koronasmittet, og ytterligere 120 kommuner hvor det 5 eller færre. Og det betyr at i over 200 norske kommuner så det praktisk talt ikke noe smittepress. Likevel så bor eldre fullstendig isolert, barna vært borte fra skolen, barna ikke vært i barnehage. Det virker som alt for stramme tiltak, og hvorfor det problematisk? Det dyrt, det dumt, det unødvendig, men i tillegg til alle de tingene, så har du litt sånn fra eventyret, det dumt å rope ulv. Fordi når det plutselig, fordi vi vet ikke, det kan komme nye oppblomstringer, du kan trenge å ha den kapitalen og de verktøyene fortsatt i verktøykassa. Og vi vet at vi høyst sannsynlig, sånn som analysen
fra WHO og andre, så vil vi ikke oppnå immunitet hverken nasjonalt eller internasjonalt før en vaksine på plass. Og det kan være godt ut i 2021. Og da mener jeg at det rimelig å diskutere hvilke tiltak som gir størst effekt, rett og slett, og største kostnader økonomisk, kulturelt og sosialt. Aksel, i begynnelsen av mars så publiserte du eller vi Agenda en analyse av vår totalberedskapsevne og pekte på noen svakheter som du mente var med på å svekke den generelle beredskapsevnen. Hva var de, og vil du si at du fikk rett? Ja, det er jo som flere har sagt her, det er jo lett å være etterpåklok, men jeg har tenkt en del på når jeg satt i høst og ble mørkredd av å lese krisescenarioer fra myndighetene og ulike rapporter som har kommet opp igjennom. Da var det liksom alt fra kvikkleireskred til ja, alt mulig, og pandemi. Og så skjedde nettopp det. Så det er ganske tydelig at dette var en varslet krise på mange måter. Men det jeg har gjort da i rapporten er å gå gjennom en del av de grunnleggende trekkene som er utfordringer i flere deler generelt i beredskapen vår. Et av de trekkene er jo samordning. Det var en kritikk fra 22. juli-kommisjonen, og er noe som ikke har blitt løst, sier forskningen. Det er fremdeles en grunnleggende utfordring i beredskapen. Og dette gjøres jo vanskeligere av en del utviklingstrekk i offentlig sektor, når man splitter opp i mindre enheter, deler opp i private enheter, så er ikke det noen ting som nødvendigvis i seg selv svekker beredskapsevnen, men det gjør det vanskeligere å samordne og koordinere. Og det samme gjelder når man har omfattende rapporteringssystemer som går oppover i kjeden internt i en silo, så er det vanskeligere å få til samarbeid på tvers. Så det var det ene. Og så i tillegg så av de forskere, folk som jobber i beredskapen, som jeg intervjuet, så peker de på at den desentraliserte beredskapsevnen er utrolig viktig, fordi kriser må håndteres der den skjer, og da må det finnes ressurser ute i den første linja. Og der er det betydelige mangler, blant annet i finansiering av den kommunale beredskapsplikten, i finansiering av sivilforsvaret som er rundt omkring i hele landet, brannfolk som gjør stadig flere helseoppdrag. Så det er noen sånne grunnleggende utfordringer som gjelder generelt. Og hvis vi ser på den krisen som traff oss nå, så er det jo nettopp den kapasiteten som finnes i beredskapsapparatet vårt, er jo grunnen til at vi har stengt ned. Det er jo det taket som vi har prøvd å unngå å treffe, som er grunnen til at det har vært så harde tiltak. Og det er klart at hvis det taket hadde vært høyere, så hadde vi kanskje sluppet unna med mindre alvorlige tiltak, eller kunne gjort det. Hanne, hva er det vi har vært for lite opptatt av i beredskapsarbeidet? Har vi lært noe om det? Jeg tror aller først så sitter jeg og tenker på at vi må huske at vi har klart oss ganske bra, og at hvis du ser på forskjellen til andre land i verden, det at vi er et velorganisert velferdssamfunn med et høyt utdanningsnivå, med gode ordninger, gjør at vi faktisk kan bære dette, og det tenker jeg er liksom basen for hele beredskapen, enten vi snakker om pandemier, eller flom, eller ras, eller noe som helst. Hva vi har lært til neste gang, var det du spurte om, ikke sant? Ja. Jeg tror det må være at du må ha en del grunnleggende ting innomhus. Vi har gjort oss alt for, hele verden har gjort seg alt for avhengig av Kina. At ett land, et udemokratisk, autoritært regime, er de som sitter på det som er av medisinsk utstyr, alle sånne ting, er helt koko. Du må ha felles europeiske løsninger for dette, og også ha en del ting innomhus. Det har vi lært. Og så tror jeg vi må tenke at beredskap er veldig bredt. Det handler om alt fra kampfly og ubåter til hansker og masker og mat. Så vi må på en måte ha et bredt perspektiv på det, og så må vi huske at neste krise blir annerledes. Alle generaler forbereder seg til forrige krig. Vi så etter 22. juli, da ble hele politiet veldig rettet inn på kriser, og det betyr at etterforskning og den type ting led under det. Altså vi må klare å tenke bredt, tror jeg, og si at det er mange ulike kriser. Vi kan ikke nå sette alle ressursene inn på at pandemi er det vi skal møte godt neste gang. Vi må tenke bredt. Irene, det jeg har lyst til å spørre deg om, fordi neste krise blir jo sannsynligvis noe annet, og en av de tingene som DSB også trekker frem som høy risiko er jo ras,
flom, skred, alle mulige hendelser som følger av mer ekstremt vær. Hva tenker du om vår lokale kriseberedskap for den typen hendelser? Nei, jeg tenker at det sagt veldig mye fornuftig her, at det overordnede nettopp det som egentlig både Mette Nord og Aksel Tvellavli var inne i, nemlig at at god beredskap fordrer en viss kapasitet. Sånn at hvis du tar ned kapasiteten maksimalt til det som er liksom behovet for hverdagen, så vil du nettopp komme i den situasjonen vi er nå, at vi må stenge ned for å sikre at det ikke overforbrukes kapasitet, sånn som man gjorde på sykehusene, ikke sant? Sånn at hele, sånn at jeg mener jo at en veldig, veldig viktig diskusjon i etterkant av dette er nettopp ikke bare at vi ender der med at smittevernberedskapen må bli bedre, men vi nødt til å komme dit med liksom, hvor vi sårbare? Så tilbake egentlig til sårbarhetsutvalget og til analysene av liksom, beredskap i brett. Da. Ja, politi og forsvar, helse, men også mykere samfunnssektor, matforsyning, men også byråkrati, som jo liksom, i offentligheten eller i valgkamper gjerne blir sett på som litt liksom litt utskjelt, men som en veldig sentral del av det å ha kapasitet da, til å tenke det utenkelige. Og så tror jeg veldig enig med Hannes Karta til at en grunnleggende analyse av avhengigheten av Kina på så mange områder, det nødt til å komme. Det nødt til å komme nasjonalt, det nødt til å komme nordisk, det nødt til å komme europeisk. Det naivt å tro at verdens rikeste mann, Alibaba-gründeren, stiller opp her liksom i ren goodwill. Når han stiller opp og gjør medisinsk utstyr og smittevernmasker tilgjengelige og poserer, så det en del av en kinesisk strategi. Det tror jeg lurt å ha med seg. Og så har jeg tenkt som så at jeg ønsker meg vel egentlig en slags alternativ Pete Hein-innstilling. Nemlig, så Pete Hein skrev «Grukke ting tar tid», og jeg tror at vi må tenke liksom, tillit og trening og tverrsektorielt. Hvorfor fungerte sykehusene og helsevesenet så godt under 22. juli-krisen? Jo, fordi de trener. De trener og trener og trener. Vi må trene på det utenkelige, vi må tenke det utenkelige, og vi må trene på det utenkelige. Så tror jeg at tillit i alle deler av disse spisse sektorene nødvendig, sånn at folk tør å ta beslutninger når tida går fort og krisen et faktum. Og tverrsektorielt, det var jo Aksel inne på, det tror jeg veldig sentralt, at hvis du skal få, hvis en og en skal bli tre, så må du få disse ressursene til å finne hverandre på tvers, som jo også Gjørv-kommisjonen snakket om i etterkant av 22. juli. Hanne, jeg ba om en kommentar på det. Så må vi også huske at livet skjer, ting skjer. Hvis vi på en måte skal preppe opp alle deler av offentlig sektor til å kunne møte enhver krise, så oljefondet vårt borte sånn. Og da får vi et offentlig forbruk som ikke bærekraftig. For vi skal også ha et privat næringsliv, vi skal ha en økonomi som fungerer, sånn at vi kan ikke være forberedt på alt, men vi må sørge for å ha en grunnberedskap på plass. Men ikke sant, OECD jo ikke en veldig radikal organisasjon som ønsker en kjempestor offentlig sektor, men selv OECD mener for eksempel at helseberedskapen i Norge alt for lav. Mener at man bør ha en kapasitet på 93%, og Norge nede på 85. Sånn at det er jo, jeg helt enig i det at man ikke kan ha en offentlig sektor som over alle breddegrader, liksom. Men å ha en kapasitet som noe over det som daglig drift, nok nødvendig for å ha god beredskap. Mette, hva tenker du vi må se fremover? Hva må vi lære å ta med oss til neste krise som blir annerledes? Nei, altså jeg tenker at det å ha en sterk og robust offentlig sektor selve grunnlaget. Det å sørge for at kommunene har nødvendige ressurser til å nettopp legge inn kriseberedskap i planverket sitt. Fordi det ikke bare pandemier, det ras, det andre kriser som kommer, og som kanskje ikke får det store nasjonale omfanget, men som rammer der det rammer. Så det og det forskjell på å ha en god og solid offentlig sektor fra at den overdimensjonert. Vi har mye å gå på. Vi har vært gjennom ABE-reformer som har truffet staten og statlige etater, men den har også rammet kommuner og sykehus, fordi det har vært det samme nedtrekket for overføringer til sykehusene og til kommunene, sånn at her har på en måte det vært en
prioritert oppgave fra regjeringen, og det må vi komme vekk fra. Og så ser vi jo også at i forhold til smittespredning, hvis vi tar dette eksempelet her, så det store omfanget av deltid blant helsepersonell, som da tvunget til å jobbe på mange forskjellige steder, som da enten ved å være smittet selv, kan bringe det videre til andre, eller hvis de blir, kan ta det med seg fra sted til sted. Det den ene biten som vi må lære at heltid vil redusere både smittefaren, men vil også øke kunnskap og kompetanse og kontinuitet, sånn at vi har bygger opp det. Så det må vi gjøre. Vi må ha en god, solid offentlig sektor, så må vi videreutvikle trepartssamarbeidet. Jeg synes det har vært et forbilledlig bra. Når vi har fått til disse krisepakkene, så har det vært i samarbeid med partene i arbeidslivet, sånn at det målrettet og treffer. Og det veldig få som nå har fra privat næringsliv har bedt om en slankere offentlig sektor, som har bedt om mer marked, som har bedt om mindre sykefraværsreguleringer, som har blitt, altså alle de tingene som kritikk ellers, har stilnet helt. Og så tror jeg det utrolig viktig at man ikke splitter opp. Det å ha kontroll over tjenestene i egen regi, så at ikke du må gjennom forhandlinger med andre for å få til løsninger. Og da vi inne på denne både silo-tenkningen, sånn etat for etat, men det også jo mer du har satt ut til andre, jo mindre kontroll har du når krisen treffer, for å kunne bruke hele verktøykassa du trenger. Det jeg synes at det vi har sett nå at det kort vei fra beslutning til gjennomføring, der du har tingene inside, så får du det til, altså. Og så må vi også lære at tillitsvalgtes kompetanse viktig å ta med inn i kriseberedskapen, både i fylkene, men også i kommunene. Det mange som har gjort det, men det mange som ikke har gjort det, men det fungerer veldig bra, fordi når du skal ha forståelse for hvorfor du må gjøre endringer i organisasjonen, så er det mye enklere å få det gjennomført, fordi det er forankret i alle ledd. Mm. Så det er også det er mye, mye kompetanse i det. Mat, vann, beredskap. Vi må altså ha noe på lager, sånn at eller så må vi i hvert fall ha kontroll på at vi kan få produsert det vi trenger når vi trenger det. Og at ikke det skal gjennom her også et system, og vi avhengig av noen som egentlig kan bare skru igjen krana og sitter og har makt over helt nødvendige ting for befolkningen. Irene, du skal få kommentere det, og gjør det gjerne til en kommentar til politikerne som kommer etterpå. Ja, gjerne det. Fordi nå går vi fra høsten, så går vi på en måte inn i den lange valgkampen, og det tror jeg kan bli veldig interessant for ordskiftet. For jeg tror at i et land som Norge, Norge er jo en veldig vennlig og fredelig avkrok i verden, og jeg tror at det er litt av toneangivende også for politisk debatt knyttet til beredskap, for vi har ikke den, liksom, den følelsen i befolkningen om beredskap behovet for det, ikke sant? Vi føles grunnleggende trygge, som jo veldig bra. Ikke sant? Beredskap dyrt. Beredskap kjedelig. Beredskap noe du liksom oppdager at du trenger først når den ikke der. Som en annen kommentator sa, sånn, beredskap en budsjettpost som besnærende å kutte i når sola skinner. Det tror jeg liksom viktig for politikerne å huske på, at ja, det liksom, du får ikke røde løpere, det ingen snorer å klippe, men det utrolig grunnleggende, hardt, viktig hverdagsarbeid for å ha det når vi virkelig trenger det. Så det er liksom beredskapsarbeid, det for politikerne som virkelig vil være utholdende over tid. Da skal jeg bare få si tusen hjertelig takk til Mette Nord og Irene Halvorsen, Hanne Skartveit og Aksel Fjeldavli. Vi skal bytte ut panelet. Og ønske velkommen nå til Hårek Elvenes, som stortingsrepresentant for Høyre. Lene Vågslid, også stortingsrepresentant, leder i justiskomiteen på Stortinget. Og Liv Signe Navarsete, stortingsrepresentant for Senterpartiet. Jeg tenkte jeg skulle begynne med deg, Hårek Elvenes, siden du på en måte representerer regjeringen her i dag. Jeg var inne på at DSBs analyser lenge har pekt på risiko for pandemi som høy, og WHO har gjort det samme. Og treffer veldig godt på pandemi som et mulig krisescenarie, men undervurderte jo konsekvensene av hvordan denne krisen skulle treffe oss. Hvorfor tror du det skjedde?
Nei, jeg aksepterer jo ikke helt premisset i spørsmålet. At pandemi kunne være et aktuelt krisescenario, det er vi jo blitt fortelt gjennom blant annet den undersøkelsen du viste. Og måten vi har håndtert denne krisen på viser jo også at vi må ha gjort en del forberedelser i forkant for å egentlig kunne håndtert det såpass bra som vi har gjort. Og det har jo sammenheng med at vi har et planverk, vi har øvet, vi har endret bistandsinstruksen. Det er enklere nå å få for eksempel støtte fra Forsvaret til andre offentlige etater i en krise og diverse andre forbedringstiltak. Men krisen har jo avdekket noen mangler, og det må man jo lære av. Og det vil komme nye kriser som vil vise at vi ikke var totalt forberedt. Og som det er sagt her av de andre debattantene, så er det jo to ting som er blitt avdekket som svakhet. Det ene er jo smittevernutstyr, og det andre er jo at vi har ikke et tilstrekkelig stort nok nasjonalt lager av en del kritiske legemidler. Men også det var jo avdekket før krisen, fordi at i fjor høst så sendte regjeringen ut en ny lov på høring om medisinske beredskapslager. Og der var den problemstillingen adressert. Så vi var delvis klar over det, men det er jo for så vidt blitt mer konkretisert gjennom den krisen vi har vært igjennom. Så takk og pris. I det store bildet så har dette gått bra, men vi har absolutt ting vi må ta ad notam og lære av. Mm. Lene Vågslid, det har blitt sagt av flere, det var mange vanskelige avveininger som ble tatt, blant annet 12. mars, så det er lett å være etterpåklok, men hva tror du ville sett annerledes ut hvis det var du som var justisminister? Jeg tror ikke håndteringen i 12. mars ville sett veldig annerledes ut om det var jeg og ikke Monica Mæland som stod der den dagen. Nå vil vi vel kanskje ha litt å si hos mange justisministerer jeg hadde hatt foran meg, da, og mange det hadde vært de siste årene og så videre. Men det er jo politikken som er avgjør en grunnleggende del av hvordan du håndterer en krise. Og jeg tror hvis vi tenker litt på det panelet som vi hørte på i sted, så ville det vært bedre kapasitet. Det ville vært bedre kapasitet i politiet, altså den lokale beredskapen rundt om i landet. Og ikke minst så ville jeg, hvis jeg hadde vært justisminister den 12. mars, hatt en totalberedskapskommisjon og lent meg på. For i 2018, for to år siden, så foreslo Senterpartiet og Arbeiderpartiet at det burde ha blitt satt ned en totalberedskapskommisjon. Nettopp for det at man er nødt til å se på beredskapsarbeidet i det breie. Alt ifra natur, flaum, ras, terror, pandemi og så videre. Den gangen i 2018 så mente regjeringspartiene at en slik totalberedskapskommisjon var helt unødvendig. Og det er jo ganske oppsiktsvekkende å tenke på i dag. Så det tror jeg hadde utgjort slik sett, kunne utgjort en forskjell. For jeg tror vi skal være rimelig ydmyke på, i det tidspunktet vi er i nå, med liksom å dra konklusjoner og evaluere hele krisen. Men kapasitet og mer tilgjengelig kunnskap om håndtering av totalberedskap, tror jeg vi ville hatt. Liv Signe Navarsete, var vi godt forberedt, og hva kunne vært bedre? Nei, vi var vel ikke godt forberedt. Altså, siste gang vi hadde en forsvarskommisjon, som det hette før, det var i 92. Og Senterpartiet fremmer jo da i 2018 et forslag om en totalberedskapskommisjon, som også Arbeiderpartiet da støttet i Stortinget. Og det var jo nettopp fordi at vi etter 92 har hatt både et terrorattak, og vi har hatt et forsøk også senere nå på terrorattak. Og vi har hatt pandemier, altså med svineinfluensaen, det har vært forskjellige. Og det har jo vært, ikke minst da, som det var referert til tidligere også, altså det har vært sagt at det kommer til å komme en pandemi igjen. I tillegg så har vi en helt annen sikkerhetspolitisk situasjon, som også gjør at det er andre trusselmål som kan ligge der. Så derfor er det viktig at vi går gjennom hele beredskapen. Det har ikke blitt gjort, og det har heller ikke vært på dagsorden. Det har vært etter terrorattaket, så ble det en endring i politiet, selv om det var vel egentlig ikke det som ble tilrådd av den kommisjonen som var nedsett. Det var mye annet det peket på, kultur og justyr og sånn. Men det ble i alle fall en omorganisering og en sentralisering av politiet som ble gjort. Jeg tror ikke det fremmer beredskapen lokalt. Jeg tror faktisk det virker mot sin hensikt. Jeg ser heimevernet, som også har vært delvis sentralisert. De jobber jo veldig nå med å desentralisere alle sine lager, få det ut igjen, sånn at det er rundt der folk bor i hele landet.
Så den sentraliseringen som har vært, tror jeg, virket mot sin hensikt. Og så var vi heller ikke godt nok bud. Vi hadde ikke smittevernutstyr. Det ser vi i dag også. Jeg har en nervøs som jobber i Trondheim kommune. De må gå med samme munnvene sånn hele dagen. Ikke sant? De har ikke visir. Nå står hele dagen og tar koronatester. Så vi er jo ikke oppe å gå fordi at vi har avviklet lager for å spare penger, selvsagt. Fordi at det er som du sa, i solskinsdager så er det lett å kutte på de tingene. Kornlager er avviklet. Vi vet at store eksportene for korn kutter sin eksport fordi at de vil prioritere sine egne innbyggere, selvsagt. Så vi stolte for mye på den globale handelen og at vi har penger og vi kunne kjøpe oss ut av i hver krise. Den tror jeg har fått en knekk nå. Sånn at jeg tror nå er det både en vilje til å se på at vi må ha beredskap av viktige medisiner, av smittevernberedskap, vi må se på hvordan matforsyningen er, og vi må se på logistikken også, altså at vi sikrer oss at vi har den logistikken som skal til hvis det skjer en krise. Og så må vi se på hvordan dette kan selvfølgelig styres nasjonalt, men det er jo lokalt det må skje. Så det som skjer i kommunene er jo veldig, veldig viktig, og det som skjer også i fylket som fungerte veldig godt før regionreformen, som kanskje ikke fungerer akkurat like godt i dag, spesielt i de store fylkene. Da. Mm. Elvenes, er du enig i innvendingene fra kollegene dine? Nei, det var jo litt av hvert å gripe fatt i, så jeg må bare forsøke å gjøre det veldig, veldig kort. Når det gjelder politireformen, det største ankepunktet mot politireformen er jo at den skulle ha kommet veldig, veldig mye tidligere. For det stod jo svart på hvitt i diverse analyser at selve organiseringen av norsk politi var et hinder til utviklingen av et bedre politi. Nå er det blitt 2800 flere politistillinger siden vi overtok, og den siste befolkningsundersøkelsen viser jo at befolkningens tillit til politiet er økende. Så hører jeg at det lanseres diverse kombinasjoner som skulle vært nedsatt. Det er jo ingen tvil om at 22.7. var en ytre hendelse som påvirket beredskapstankegangen i Norge. Det sa jo også Jens Stoltenberg. Selve beredskapstenkningen var ikke på plass, og det har jo sammenheng med at vi hadde et totalforsvarskonsept i dette landet under den kalde krigen, der man kunne sette hele landet på krigsfot, der alt av samfunnets ressurser skulle brukes i en beredskapssammenheng. Den tenkningen forvitret jo, planene ble jo lagt i skuffen, og de menneskene som hadde dette inne, de er jo pensjonister. Så alt det der måtte tas opp på nytt, og det er tatt opp, og i løpet av 2020 så skal jo dette planverket være implementert, og man øver også etter det. I 2016 så kom det jo en samfunnssikkerhetsmelding, og nå kommer det jo en ny samfunnssikkerhetsmelding. Og den meldingen tar jo opp veldig mange av de utfordringene som jeg nevnte av mine to meddebattanter her, og har vært jobbet systematisk med. Og det er ingen tvil om, og det har ikke bare med at det nye folk i regjeringskontorene, det har med en del ytre hendelser å gjøre, 22.7., den sikkerhetspolitiske situasjonen, Russlands sitt aggressive fremferd og annektering av Krim. Alle disse hendelsene har vært med å tvinge fram beredskapstankegangen på nytt og hele totalforsvarstankegangen. At vi hadde stått bedre rustet nå enn pandemi hvis de rødgrønne hadde styrt, det er jo en ren hypotetisk påstand som man aldri vil få svar på. Men man kan i hvert fall dokumentere at denne regjeringen har jobbet meget systematisk med det som har med beredskapet å gjøre innenfor alle typer sektorer. Og det tar alt for lang tid å ramse opp alle tiltakene som er gjort, men for eksempel alle tiltakene i Gjørv-kommisjonen er jo fulgt opp blant annet. Og så hvis det blir utfordret, så kan jeg selvfølgelig levere lista over konkrete tiltak er gjennomført, men da vil vi må holde på til lunsj. Lene Vågsen. Ja, altså. Regjeringen har gjort mye bra og riktig i denne krisen, men jeg synes det er litt vel veldig selvfornøyd nå, Elvenes, fordi at hvis en ser på for eksempel Gjørv-kommisjonen som du nå inviterer til, så sa den at den viktigste beredskapsressursen i landet, den blir utgjort av det lokale politiet. Og hvis en ser på anbefalingene fra Gjørv-kommisjonen i forhold til Høtt, som Navarsete er inne på, at en reform skulle føre til, så er vi ikke lykkes særlig godt der. Jeg mener i et totalberedskapsperspektiv, så er det en stor svakhet at vi ikke har evnet å styrke den lokale beredskapen rundt om i landets kommuner. Både når det gjelder politi, man er jo innenfor for helse. Jeg mener Mette Nord i Fagforbundet er et veldig viktig poeng. Når det gjelder ansatte i eldreomsorgen, heltid,
bruk av vikarer og så videre, det å se på totalberedskap i for eksempel en kommune, gjeng på tvers av så mange sektorer, og der privatisering, der sentralisering, og der også mangel på vilje til overføring av nok ressurser, rett og slett, gjør kon svakere. Og så mener jeg også at vi nok alle sammen i for stor grad har tenkt på det, altså landet bedre forberedt og har bedre beredskap i dag mot terror enn vi har hatt tidligere. Det tror jeg ikke noen tvil om når det gjelder både den nasjonale spisseberedskapen, helikopter, nasjonalt beredskapssenter og så videre. Men når det gjelder den totale beredskapen innenfor for eksempel pandemi eller andre hendelser, så vi ikke bedre, min påstand. Og det nok også for det, selv om dette en varslet krise, og det kanskje bare Donald Trump som mener at ingen visste om det her, så har vi ikke vært gode nok på trening, som det ble vist i forrige panelsamtale. Vi har ikke vært gode nok på å ha nasjonale, klare kriseplaner for kommunene. Og det jo noe absolutt kjente, noe å lære av etter den krisen vi har vært i, og fortsatt i. Og det helt siste jeg vil si, bare mens jeg ordet nå, Hårek Elvenes sier at dette har gjengt veldig bra. Det vil jeg være varsom med å si forløpig. Og det du sa i sted. Men du kan jo unuansere hva du mener, for jeg, når vi ser på smittetal, antall døde i koronakrisen i forhold til andre land, så vi klart veldig mye bra i Norge. Men jeg veldig bekymret for alle de vi ikke ser, alle de sårbare barna som fenger, ja, som lidd da, under lockdown. Jeg tror det mange konsekvenser av en slik nedstenging som vi kommer til å måtte diskutere mer videre, og som må evaluere oss grundig i forhold til vektinga av tiltakene som ble satt i verk. Vi har ikke anledning til å holde på helt til lunsj, selv om jeg gjerne skulle det, Hårek Elvenes, men du skal få kommentere likevel på Vågslids innlegg. Ja. Jeg begynte å merke det som Nord sa. Det var jo en rød tråd i din innlegg som gikk på at offentlig sektor må styrkes, og det er helt klart at det er offentlig sektor og myndighetsapparatet som sitter med hovedansvaret og de fleste ressursene hva gjelder beredskapsspørsmål. Men det er jo et tankekors at så mange kommuner mangler smittevernsplaner. Det ble jo også avdekket nå i forbindelse med pandemien. Spesielt mange kommuner nordpå var det jo, og det var jo spesielt mange små kommuner. Og da kan man stille spørsmål, har det bare med ressurser å gjøre, eller har det med organisering å gjøre, eller har det også med selve bevisstheten knyttet til dette? At det heller ikke når opp i den kommunale prioriteringen av oppgaver. Det må man jo også stille spørsmål ved. For det noen urovekkende mønster. Hvis du spør befolkningen om forsvar og politi skal styrkes politisk, i de politiske prioriteringene, så kommer jo det veldig, veldig, veldig langt ned. Jeg så en undersøkelse i går. Det forteller jo det at man har ikke et forhold til krise i hverdagen. Man får forholdet til krisen når krisen inntreffer. Og det er jo høyst usikkert om en krise vil inntreffe. Det er jo en hendelse som vi helst ikke ønsker oss å skje, men som vi vet kommer til å skje med høyst ulik frekvens. Og det trigger jo igjen spørsmålet hvordan vi skal klare å være på tå og hev i det daglige for en slik hendelse. Og da tror jeg det å være aktpågivende, ha et planverk og ikke minst øve, som det var sagt her, helt sentralt. Og vi har jo hatt en nasjonal helseberedskapsplan for å også kunne forhindre utbrudd av smittsomme sykdommer som vi har som ble vedtatt første gangen i 2014, var det vel, som var oppfølging av en stortingsmelding, og som er blitt jevnlig revidert og vedtatt av Stortinget. Det har nok vært et godt grunnlag for å kunne møte denne krisen på, og som jeg sa i sted, som jeg ikke ble riktig sitert på, ja, krisen har avdekket mangler, og det er klart, det skal man jo være åpen for å gjøre noe med, så gjør man ikke jobben. Men jeg tror ikke vi skal gå skjemmes og sette oss i skammekroken og se at det norske samfunnet har stått til stryk i håndteringen av pandemien. Det er det ikke dekning for. Liv Signe Navarsete. Nei, jeg tror det er jo rett det, som vi sagt, vi skal ikke skamme oss. Men samtidig så må vi bruke dette til å lære av.
Og jeg tror noe av det vi må lære, det at det er ikke smart å kutte ut all type lagring. Altså beredskapslagring må vi faktisk ha på de viktigste tingene, inkludert mat. Og det har jeg vet i alle fall jeg har tikket opp de siste 7 år i Stortinget, og jeg har stort sett vært litt latterliggjort. Fordi at det å snakke om denne matlagringen og sikkerheten på det, det har liksom ikke vært inn. Men det jeg egentlig hadde lyst til å ta opp, det er den organiseringen som skal være lokalt. For jeg må få lov å nettpeke på mitt gamle fylke, Sogn og Fjordane. Der satt jo jeg i fylkesutvalget så lenge, og jeg kjenner veldig godt hvordan det skjedde. Der var det en fylkesberedskapssjef, ja, fylkesmann. Han hadde et fylkesberedskapsråd. Der var fylkesmannen med. Det var altså de som hadde ansvar for flom, for alle naturkatastrofer, den type ting. Klimabiten. Der satt politiet. Der satt sivilforsvaret, der satt helse, der satt brann, der satt og kommunene var inne, KS var inne. Altså, de møttes jævnlig, og de hadde øvinger jævnlig. Alle visste hvem som hadde ansvar for hva. Og de gangene det skjedde uhendinger, og det skjer det jo, nå jeg er redd at det kan ikke skje i pinsen også, at vi får svære flaumer. I dag snuer det i hjemme i Lærdal, oppe i Lia, og snøen ligger langt i Lia, så er det med 30 grader på lørdag og søndag. Så hvordan det vil se ut i dag eller noe elver, det er ikke godt å si. Og det er bare der, det blir like ille mange andre plasser. Men da har jo vi en plan. Altså, Lærdal har jo vært ute i mange kriser, så Lærdal kommune har det. Men det som var så bra med det fylkesberedskapsrådet, var at det koordinerte også kommunene. 26 kommuner. Sånn at alle var opp og gikk, og når det skjedde kriser rundt om, så var en klar. Alle visste hvem som skulle gjøre hva. Nå er vi kommet inn i Vestland, og jeg prøvde å spørre nå før denne debatten. Det var interessant å høre hvordan er dette nå. Hvem vet? Det er jo ikke en kjeft som vet hvem som har ansvar nå, og hva som skal gjøres. For nå har dette liksom kommet, nå sitter det noen i Bergen. Alle sjefene fra etatene er jo forsvunnet ut av min region da, som er ganske stor geografisk, og med ganske mange hendinger i løpet av et år. Mest knyttet til naturen da, naturhendinger. Men det, liksom det, sånn at jeg tror ikke det ble bedre, nei. Og det handler om sentralisering. At de som har hatt ansvaret blir flyttet lenger bort, og fokuset på i alle fall det området da, blir mye mindre. Lensmannen borte i kommunen, som var veldig driver i forhold til mange sånne ting. Det er altså mange... Hvis vi skal få til dette skikkelig godt, så må ansvaret delegeres. Ja, nasjonalt koordinering, men delegert ansvar. Og du må ha nøkkelpersoner som møtes jevnlig, som vet om hverandre, vet hvem som har ansvar, og kan ta det ansvaret. Ta telefonen til rett person på rett tid med en gang. Da kan det være i forkant. Og så må en i tillegg sikre at en har de innsatsfaktorene som trengs. Og der har vi jo avdekket ganske store mangler på det. For det er jo... Det er jo veldig mange, det er et bredt sammensatt bilde, og derfor har vi fremmet opp igjen det totalforsvarskommisjonsforslaget. Det ligger jo i Stortinget nå, og jeg håper at kanskje regjeringen etter det som nå har skjedd vil være litt mer positiv til å være med og se på det. For en ting som er det vi har snakket om her, men altså, vi har finans, sier jo nå, ikke sant? Det ser jo rett inn i stabile finanser. Migrasjon, det er altså 700 millioner på flukt, sånn at vi vet jo ikke hva som vil skje hvis klima endrer seg, det blir mange, mange flere. Vi har spørsmål om nasjonal eierskap til de helt essensielle ting, for eksempel IKT. Hvem skal ha styring på IKT? Det, at vi har det under nasjonal kontroll, og at vi har også selvfølgelig ikke den store sårbarheten som vi vet finnes innenfor den sektoren, på cybersektoren. Det er så sammensett, og jeg tviler ikke på at regjeringen både har gjort mye og ønsker å gjøre mye, men jeg tror nasjonen fortjener at vi får en bred debatt om dette, mye bredere enn det vi tar her, og mye bredere enn det vi får på sånne enkeltdebatter i Stortinget. Alle har bedt om ordet, men jeg har lyst til å spørre dere om tre ting som kom opp i forrige panel. Aksel pekte på tre problemer som han mente kunne svekke beredskapen. Og det ene var hvis vi ikke klarer å få til samvirke på tvers av sektorer, gjør vi det. Det andre var sentralisering, både i håndtering av pandemi og andre typer kriser, for eksempel store snømengder og værrelaterte hendelser. Og det tredje var dette som vel du var inne på nå med, blir vi mer sårbare når offentlige etater splittes opp i ulike enheter, eller tjenester konkurranseutsettes? Så der tipper jeg dere har ulike meninger, men jeg begynner med Lene Vågslid. Ja, altså for å ta det siste først, om vi svekker beredskapen med konkurranseutsetning, ja, det mener jeg absolutt. Og det er vel ingen i denne, altså jeg bare merker meg det, at i den krisen vi nå har vært i og er i, så er det ingen som roper etter mer privatisering.
Det er ingen som roper etter meg sentralisering. Og vi ser jo også nå at for mange ledd, da, for mye bruk av det vi kaller for new public management og så videre, heller ikke er en fordel. Så det vil jeg påstå at i en krise ser du det enda tydeligere. Når det gjelder sentralisering, så er det akkurat det samme, og det mener jeg vi ser innenfor for eksempel politiet, som vi hadde en runde på i stad, og derfor så har jeg jo store forventninger til det Elvenes trekker opp her når han snakker om samfunnssikkerhetsmeldingen. For den samfunnssikkerhetsmeldingen skulle egentlig ha kommet, men vi er glad for at den ikke kom, for å si det slik. For jeg mener det er helt nødvendig at den tek opp i seg den pandemien vi er i, og den situasjonen med korona. Og da er det, hvis vi tek utgangspunkt i det ene han tok opp da, når det gjelder sentralisering, det er en del følgekonsekvenser av at politiet er mindre til stede lokalt. Blant annet at brand- og redningstjenesten nå gir veldig mange helseoppdrag og bistand andre etater. Slik at hvis det for eksempel nå hadde blivit en veldig stor skogbrandfare, så kunne det jo vært veldig store kapasitetsproblemer for brand- og redningstjenesten. Da kunne de ha trengt bistand fra sivilforsvaret, som har hatt store kapasitetsproblemer nå, for de har vært rundt omkring på landets sykehus. Så vi har en del slike følgekonsekvenser som man er nødt til å adressere i den samfunnssikkerhets- og beredskapsmeldingen. Jeg kommer jo i Stortinget til å snakke med Fremskrittspartiet, som ser ut til å skifte side i noen saker for tida, når det gjelder arbeid med Totalberedskapskommisjonen. For jeg mener at nå må vi klare å få til et flertall for det i Stortinget, selv om det er på overtid. Det må jo kunne si at den skulle ha vært satt ned for to år siden. Nå blir det satt ned en egen granskingskommisjon for koronakrisen. Men jeg mener likevel at vi bør gjøre det. Det var sikkert mye å svare på, Hårek Elvenes. Ja. Men jeg må be deg å være litt kort likevel, ettersom tiden begynner å løpe. Det er ikke mangel på kommisjoner. Vi har veldig mye godt faglig utredet dokumenter i bånd, som vi kan treffe beslutninger på. Når det gjelder denne polititilstedeværelsen som du stadig kommer tilbake til. Jeg tror du har glemt det som står i politianalysen, at kun 24% av landets 354 lensmann og politikontor hadde evne til å stille en døgnkontinuerlig patrulje. Så dårlig stod det stilt. Altså, du hadde et politi i mange plasser som faktisk ikke var i stand til å ivareta sitt samfunnsoppdrag. Men dette skal ikke være en debatt om politianalysen. Beredskapen i Norge er jo basert på et samvirkeprinsipp. Det er jo ikke tvil om at myndighetene har ansvaret, men de er veldig avhengige av alt som samfunnet kan bidra med inn i en beredskapssituasjon. Og så bruker man ordet sentralisering på en sånn, det er liksom merkelappen på alle endringer som faktisk er godt begrunnet, som man stritter imot. Altså, i en krisesituasjon så er det i hvert fall behov for en viss form for sentralisering. Hvis du ikke har et myndighetsapparat, hvis du ikke har en nasjonal ledelse politisk og i embedsverk og i underliggende etater som har et klart definert ansvar som faktisk er sentralisert, så får du ikke et samfunn til å fungere i en krisesituasjon heller. Så vi må ikke forsøke å gjøre begrepet sentralisering som et ukvemsord og som en trussel hva gjelder å håndtere krisesituasjoner, da er faktisk tydelig sentralisert ansvar viktig å være klar over hvor det ligger. Og så må det selvfølgelig være desentraliserte oppgaver nedover også. Så det bør man tenke gjennom før man liksom hamrer for mye på det da. Liv Signe Navarsete, det har jeg lyst til å spørre deg om, for det var jo i begynnelsen av denne krisen i mars mange kommuner som ropte etter mer nasjonal styring av hytteforbud og skolestenging. Og, er det grenser for desentraliserte beslutninger i en krise? Det er viktig med en nasjonal leding, og det sa jeg i sted også. Det som er like viktig er at du har en regional og lokal et nivå der som kan koordinere det som faktisk skal skje praktisk der ute. For det meste skjer faktisk i en kommune. Det skjer på en måte ikke, men denne pandemien, den skjedde jo ikke i enkeltkommuner. Altså den skjedde, det var jo en nasjonal pandemi, og det, enten det er det, eller det skulle være innenfor forsvaret, altså, så er det klart at den nasjonale ledelsen er
helt avgjørende, og den skal jo være der og skal ta det ansvaret og ha både planer og styringsdokument og en del ting, for eksempel det med hytteforbundet, en sånn typisk ting, at det blir, altså det må samordnes. Og jeg skjønner godt kommunene som ønsker at det skulle være likt, enten det var i Trysil eller på Geilo eller, altså, hvor det enn skulle hen. For det er hvis ikke så den type, men det er helt noe annet. Når det er fleste kriser som vi opplever i Norge, og som vi kommer til å oppleve, det vil være type flaum, ras, altså den type ting. Og så kommer det også noen større nasjonale. Men vi må være forberedt på å takle det som skjer og regionalt og lokalt. Og det var det jeg mente med det fylkesberedskapsrådet. Så jeg i alle fall følte det veldig tett i mange år. Det fungerte utrolig bra i de krisene som oppstod. Og som rammet veldig mange kommuner og lokalsamfunn. Men det koordinerte. Og fikk det, men selvfølgelig var NVE, departementet og alle, selvfølgelig var alle de involvert. Enten det gjaldt noe OED eller det gjaldt andre, alt etter hva departementet også hadde ansvaret. Selvfølgelig koordinerte det på nasjonalt nivå, men vi må ikke glemme at, og det tror jeg regjeringen faktisk kanskje ikke har tillit nok til, at det er å ha dyktige folk som kan ta det ansvaret og sikre koordinering, vite om hvordan de gjør de riktige tingene raskt når ting skjer lokalt, det er ikke. Kjempeviktig i dette landet her, og der, det må vi gå igjennom og se hvordan det er. Jeg tror ikke den statusen er helt oppe der den burde være. Altså det, jeg tror ikke det er så bra som det bør være i dag. Det må gjøres noe med, for det er avgjørende for liv og helse. Vi skal begynne å gå inn for landing. Jeg har lyst til å utfordre dere alle tre på veldig kort og oppsummere det ene grepet dere tenker er aller viktigst frem mot neste krise. Og du kan forbinde Liv Signe. Ja, da spørs det hva krise som kommer. For den krisen som kommer blir helt sikkert ikke sånn som den forrige. Sant? Og det er litt viktig å tenke. Akkurat sånn, den krigen som måtte komme aldri bli slik som den krigen som du hadde. Så derfor så må en buse på et bredt spekter. Og derfor er det forslaget vårt om en totalforsvarskommisjon som ser på ulike samfunnssektorer og analysere hvordan vi skal være berett, alltid berett, så det heter i speideren, på de ulike sektorene. Selvfølgelig et mye sterkere nasjonalt forsvar enn vi har i dag, men innenfor helse, det å kunne ha både produksjon av de viktige medisiner, det som er mulig, og ikke minst å ha lager, smittevernberedskap, for pandemien kommer til å komme igjen, det er helt sikkert. Vi ser jo også at antibiotikaresistens, hva det påvirker. Så det er også å tenke hvordan maten vår kan sikres. Og det er jo interessant nå da, at folk som jeg aldri hadde trodd skulle ta til ordet for norsk matsikkerhet, plutselig nå er på banen og sier at nå må vi gjøre noe helt annet enn bare å lite at vi skal kunne importere til alle tider. Så derfor så er ikke det ett enkelt tiltak du kan peke på. For det er faktisk slik at vi lytter bo oss på ulike sektorer, men det vi etter denne pandemien har sett, det er i alle fall medisiner, smittevernberedskap, organisering innenfor helse og det forebyggende arbeidet, og også at vi har folk med nok kompetanse og sikre oss det. Og så er jeg kommer vi tilbake da, til mat og vatten, og det er helt grunnleggende at vi, og logistikk, at vi vet at befolkningen blir tikkende i vare i ulike kriser på det. Jeg prøver meg igjen, Hårek Elvenes. Har du en ting vi skal ta med oss? Punkt 1. Ajourføre planverket basert på de siste erfaringene. 2. Øvelse, øvelse, øvelse. Og da mener jeg øvelse mellom flere etater. Forsvar, politi, helsevesen og flere. Gjennom øvelse å utfordre eller se om siloorganiseringen i staten er et hinder, eller om den lar seg håndtere, og avdekke gjennom øvelser hvilke mekanismer man må ha for å få dette til å fungere. For det kan ligge en utfordring. Men øvelse, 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 det tror jeg blir viktig fremover. Lene Vågslid, du får 20 sekunder. Ja, vi må bygge kapasitet. All over, på alle flater, så handler det først og fremst om folk. Om kapasitet. Og så handler det om sikkerhetsnettet. Det har vi ikke snakket så mye om i dag. Men for alle som er gjennom en krise, som nå er permitterte, som nå trenger ordninger fra fellesskapet, så håper jeg at fellesskapet blir sterkere, at sosialdemokratiske kjerneverdier får styre velferdsstaten fremover. For det er det vi trenger, både i gode tider og i krisetider. Tusen takk
For det fellesskapet har vi opplevd, og det er så flott. Men jeg vil si tusen takk til dere alle sammen som kom i dag. Tusen takk til alle dere som så på. Vi ses snart igjen. Helt enig. Faktisk, det var et fantastisk fellesskap.